Hei og ja, velkommen til min presentasjon om YED Graph Editor. Men jeg tror først jeg skal vise litt grann av hva jeg gjør. Jeg får ikke vist noe av min prototype, for den er litt rotet akkurat nå, men jeg kan vise litt grann av konseptet på siden som en kunstner i Kristiansand har laget for meg. Her ser du litt konturen av det, men det er litt lettere å se inn artiklen her på siden. Altså, jeg utvikler jo, som nevnt, rett før opptaket et visual novel, eller kriminaleventyrspill, satt til et science fantasy-univers. Der du har huldrer som kan kommunisere med hverandre med telepati gjennom halen. Og jeg har tidligere vist litt grann før med et verktøy som heter Ink, hvordan en kan skrive fortelling. Ink er jo et greit språk for å skrive ting, men jeg må i grunn ha en idé for hvordan en skal gå fram. Og jeg kan, skal vi se, jeg kan vise fram litt grann først ifra hvordan ting er bygd opp. Når jeg skisserer, skal vi se, jeg trenger å bruke en link, for det er litt rotete mappestruktur jeg har. Her har vi ink-mapper der med ting jeg har vist tidligere, og så har vi YED. Nå skal jeg bare finne fram en oversikt over characters for å bare vise fram den applikasjonen YED. Som, det er ikke et superfantastisk verktøy, men det fungerer bra til det formålet. Jeg har jo brukt litt forskjellige verktøy. Det heter YED, og en kan finne det på nettsida yworks.com. Det er egentlig et ganske enkelt verktøy. Men du kan gjøre mye ut av det hvis du vil. Det går egentlig ut på å lage massevis av ja, flytskjema og ulike, eller flowcharts. Du kan sette sammen ulike noder. Du kan, ja, du kan bruke det til å skissere kodestruktur hvis du vil. Men jeg personlig bruker det mer til å sette opp strukturen for hvordan en fortelling er satt sammen. Eller karakterer. Her har vi jo et nettverk av karakterene i fortellingen min, og hun som du så i sted, hun er her. Hun heter Ori Disjøn, og hun har ulike forhold til andre karakterer. Som også jeg kan legge til beskrivelse til, jeg kan prøve å vise litt hvordan jeg lager det i demo etterpå. Men nå trykker jeg på en snarvegg her F8 for å gå inn på den. Og så kan jeg ta F8 for å gå der, og så kan jeg ta F8 for å gå der. Og måten jeg gjør det på, nå må jeg gå litt tilbake her, er at jeg går inn her. På denne noden her, som er, det er egentlig ganske enkelt å opprette en sånn. Jeg tar... Det er vel derifra. Sånn. Jeg bare drar inn en sånn en, og så redigerer på den. Nå kan jeg vise litt eksempel for det jeg har gjort. At du tar du kan gå inn på egenskaper og ta properties. Eller trykk F6 mens du har klikket på den. Og her kan du skrive inn en beskrivelse. I tillegg til ja, teksten du skriver inn her. Og dette her er en, ja, dette er en hyperlenke, som en kjenner i grunn for internett, men du kan også bruke det til lokale filer. For de som ikke er så veldig bevandret med hvordan, med hva disse symbolene, spesialsymbolene her, betyr i, når en slår opp i filstruktur på Windows, så er det det at en enkelt prikk betyr i samme mappe. Så når du har den adressen, så går du inn i samme mappe som den her. Jeg skal vise rett etterpå hvor det er. En mappe som heter Characters. Og så har du en skråstrekk som skilletegn, og så har du filnavnet du skal se etter. Nå skal jeg vise ikke hvor det er. Her har vi filen Characters, som er en fullstendig oversikt. Og så har vi en fil. Toralfhyrding.graphml.
GraphML jo på en måte et XML-aktig format som disse flytskjemaene blir lagret som beskriver teksten som skal inn, og ja, ulike symboler som brukt, og hvordan ting henger sammen, og i det hele tatt, hvordan ja, alle ting plassert. Og når jeg oppretter den linken, så kan jeg bare kan enten høyreklikke og trykke Go to URL, eller snarveggen F8, som jeg naturligvis bruker. Og i denne filen her så har jeg lagt inn beskrivelse av hvordan jeg bygger opp en karakter. Jeg kan gjerne dele en mal etterpå. Her i midten så er det sånn viktigste ting som jeg må vite med en gang jeg ser det i sammenheng. At han her er av, ja, det er kanskje litt kontroversielt ord, men det beste ordet for å beskrive hva slags type person det var i grunn ordet rase, så da har jeg brukt det. Skrevet for hun, Hulder. Han er kjønne mann, er 35 år og politietterforsker. Disse sånne oransje nodene står på sånne abstrakte egenskaper, altså navn. Det er sånne ting som ikke er helt konkret. Og også historikken til den karakteren, hva har vedkommende gjort? Ja, han har tatt utdanning som politimann på disse fiktive plassene, på den fiktive plassen her, som er en tydelig parallell til virkeligheten. Og det er det han driver på med, og så har han, ja, så jobber han som politi. I Rugland, som er plassen der spillet mitt hovedsakelig går føre seg. Så dette er grunn for å, jeg har faktisk brukt sånn overraskende mye tid på å rekne ut, ja, når det gikk i skolekor og når det burde kor, så jeg har, det er god erfaring fra jobbsøking med å skrive CV når jeg skal designe karakterer fiktivt. Ja, så har jeg en kort forklaring av klesstil og ja, hvor høy det er, men jeg bruker ikke så mye tid på å skildre folk, men det er jo opp til folk om det har lyst til å gjøre. For jeg synes i grunn det greier å gjøre enten en enkel 3D-modellering eller skissering med tekning for å ja, forklare hvordan folk er. Jeg tror jeg sa noe feil nå i stedet. Det er ikke noe stor greie. Jeg mener at dette er veldig konkret. Dette er ting som han har gjort. Og dette er plassene våre, og så har du hvordan han ser ut. Det er dette som er abstrakt. Jeg sa litt feil uttrykk i stedet. Det er jo sånn at for å lage interessant karakter, så må han, du må kunne sympatisere med han, og det er i grunn definert omtrent alt. Så det er ganske subjektivt. Men det du lett kan gjøre noe med, er at karakteren har en utfordring, at han jobber for noe. Nå har kanskje ikke han her den mest interessante utfordringen, for han er ikke hovedkarakteren i fortellingen min. Men det er lurt å sette et enkelt mål, eller ha en enkel utfordring for alle. De fleste karakterene som har en ja, middels sentral posisjon. Så ja, du må i grunn ha et mål til slutt, for om du når det eller ikke er ikke fullt så viktig, men du må i grunn ha et mål sånn at du har noe å skrive rundt. Så derfor så har jeg satt opp det at dette er på en måte ja, et hverdagslig mål, at jobben hans først, og så har vi ja, kanskje mål her og nå med å hjelpe den nye kollegaen med å finne seg til rette. Og så til slutt langsiktig mål, finne noen å dele med, og det kan kanskje skjønne litt tekninger her. Men ja, det er opp til spilleren. Hvordan det blir til slutt. Ja, her er sånn overfladiske egenskaper. Det er kanskje jeg blitt inspirert av noe. Ja. Egentlig sånn. Det er massevis egenskaper som jeg kun må ha med for å ja, vite hva jeg skal skrive om vedkommende når jeg skriver om han. Så har jeg også den her
malen her, som kan vise ham et konkret eksempel. Det ikke enda en mal, skal vi se. Det ikke sånn at jeg ikke lager en relasjon for alle sammen her. Men jeg har laget det for det aller viktigste. Og jeg tar det egentlig etter hvert som jeg skriver fortellinger. Så her har jeg på en måte, for å forklare litt retninger for pilene, så tar jeg på en måte litt utgangspunkt i hvordan ting er gjort i UML, med at du har referanse til andre ting, så her er på en måte slik. Her er på en måte, du har en referanse til en venn av den karen her, og så er det på en måte hvordan, her ser du på en måte, her ser du på en måte, nei, her ser du på en måte hvordan den karakteren Årid her blir oppfattet av Toralf. Og her ser du hvordan karakteren Toralf blir oppfattet av Årid. Og så, ja, jeg kommer ikke til å tenke ut sånt på alt, for av og til så er det like greit å bare sjekke manuelt på karakterarka. Men hvis det er noen viktige ting, så skriver jeg gjerne opp ting som det er felles. Sånn at det kanskje kan bli et litt nærmere venner etter hvert. Også ting som på en måte gjør at det blir litt spenning mellom deg i fortellingen. Motsetninger, eller halvvegs motsetninger. En som er kyn, ja. En kyniker og en pragmatiker. Altså loven må følges uansett. Ja, ting kan tilpasses etter hvert hvis det trengs. Nå kan jeg ta utgangspunkt her i å... Jeg vet ikke helt hvor interessant det er å vise det å lage en karakter. Det går egentlig bare ut på å finne på et navn, for eksempel Hans Larsson. Så kan han for eksempel være... Jeg tar bare noen veldig korte ting. Han kan være sånn vanlig menneske som ikke har hale, og så er han da en mann som er 22 år og jobber som, ja, la oss si, spilutvikler. Og så kan vi ta plassene her ifra, da kan vi ta... Ja, dette er ikke så kreativt. Ja. Jeg kan si at i det universet som er på en måte, så er på en måte Norge og Sverige litt i det samme landet. Så det kan vi ta det som eksempel. Da kan vi ta Oslo. Oslofjorden, den, ja. Og så kan vi se at han bor på Rugland nå. Ja. Så må jeg ta bare et mål her. Jeg ønsker å, ja, bli rik på dataspill. Men i kveld så ønsker jeg egentlig mest å vise frem teknikken, så jeg tror jeg bare, hvis ikke folk er veldig interessert senere, så bare... Prøver å vise frem kobling mellom ulike karakterer, og da oppretter bare en ny blank fil, som jeg lagrer, og da lagrer jeg den der, da tar jeg og kaller den characters. Eller, ja, jeg tar bare sånn, characters, sånn. Og så tar jeg først en kopi her. Og vanligvis er det sånn at jeg tar bare og lager en ny kopi av en mal, men nå kan jeg bare ta en kopi av den filen her. Så tar jeg en ny karakter. Ja, jeg tror jeg skal endre navn. Jeg skal bare lukke den raskt. Kaller jeg den Hans Larsson. Uh,
Så åpner jeg den igjen. Det som er på en måte ikke helt... Det verktøyet her kan være litt klønete å bruke, for du kan ha flere på samme tid. Du kan ha flere sånne åpne på samme tid, men det en må huske, da er det at en kan... Du kan skrive på alle, hvis så mye du vil, men det er bare på den til høyre du kan plassere nye noder i. Du kan kopiere så mye du vil, men det er bare på den til høyre. Du kan kopiere den her, hvis du vil. Men det er bare på den til høyre du kan dra inn ting fra paletten. Ja, og skal jeg bare lage den andre karakteren, så vi kan lage en enkel relasjon. Eller jeg kan først, skal vi se, først bare lage den linken for den karakteren til den andre. Da tar jeg, for å gjøre litt visuelt for presentasjonen her, så går jeg inn på Properties. Du kan alternativt trykke F6. Så går du på Data. Og så må du redigere på den, sånn at den har helt riktig filnavn. Det er lov å ha mellomrom, men du må passe på å ha riktig antall mellomrom. Når det ligger samme oppe, så har du en enkelt prikk, så finnes en okse annars navvegg som jeg er ikke sikker på om jeg kommer inn om den i kveld, men hvis du legger det mappet et trinn opp, så kan du ha to prikker der. Nå lager jeg den, og så nå blir det ikke så synlig da, men hvis du trykker F8, så åpner den seg. Nå kan jeg lukke den igjen for å demonstrere det. Nå trykker jeg F8, du kan alternativt gå inn her, gå til URL, men jeg trykker F8, for det er raskere. Så nå fikk jeg åpne den igjen. Så det er på en måte derfor jeg liker det verktøy, selv om det kan være litt småknotet av og til. Så er det litt greit å kunne ha relasjoner med noen ulike filer i stedet for å ta alt. Ja, alt er i fil. Kan jeg... Skal vi se, jeg skulle lage en ny karakter. Da tar jeg bare... Skal vi se... Hva finner jeg på nå? Turid Holm. Og da må jeg... Ja. Gå inn her igjen. Nå tok jeg lagret som, så derfor så... Og ja, ble det på en måte den... Derfor så fikk du bare den nye filen der. Ja, nå må jeg bare ta og redigere. Nå må jeg passe på å redigere på riktig plass. Turid Holm. Rediger her. Og hun kan... Ja, hun kan være klassisk norsk. Eller i dette tilfellet sørsk kuhulder. Beklager at jeg smått, jeg kan zoome litt etterpå. Hun kan være litt yngre. Og hun... Ja, jeg er klar å være illustratør. Det blir litt... Det blir litt mye vekt på ja, spillutvikling, men sånn er det. Man er spillutvikler, og hun kan være ifra... Den mellomstore byen Grimsand i Sør-Eng. Og så kan vi se at hun ja, må finne på noe. Arnestad. Og så blir hun nå på Rugland. Ja. Leve av og tekne. Sånn. Nå skal jeg prøve å bare lage en vise hvordan jeg kan lage en relasjon mellom de to. Først så tar jeg bare en kopi av den, sånn at jeg har kopi av den sentrale noden her over til characters arket. Og så ja, nå brukte jeg jo mal da, men hvis du ønsket å lage en ny en av den typen her, så kunne du bare gå inn på Entity, tror jeg det heter. Hvor var det nå igjen? Entity relationship, det har vi det. Skal vi se, jeg kan prøve å dra
dra ut litt sånn. Kan du dra inn en sånn en, og hvis du lurer på hvordan den får farge, så er det bare å justere her. Så kan vi se om vi finner riktig. Det må være den blå her, skal vi se. Ja. Så du kan endre litt på forskjellige egenskaper her. Slik som du kan. For det som driver på med koding, som inne dette her veldig mye om hvordan den driver med design av grafisk brukergressetitt i Visual Studio. Sånn, så er det over til relasjoner, og for å trekke en pil, så er det bare å holde muset over, og så dra, så får du opp en pil, og så slipper her når du har musepekeren over en annen node. Så har du en kobling. Og når det er sånn gjensidige forhold som dette her, så liker jeg gjerne å modifisere litt her. Da endrer jeg, skal vi se, da kan jeg endre på source error fordi den pilhodet her, det er target error. Men source error er på en måte tilbake til utgangspunktet. Så da har du den i to retninger. Du kan også endre på linjetype sånn at hvis jeg skulle ha sagt at det er en veldig svak kobling, så kunne jeg for eksempel hatt den her. Men nå tror jeg vi skal bare ha en sånn normal eller sterk kobling her til med en normal tynn strek. Og for å beskrive forholdet her, så skriver jeg, jeg tror det er bare å skrive inn i tekst her. Jeg kan vise en alternativ måte etterpå, da skriver du for eksempel venn. Hvis du kan også bare klikke her og trykke F2, så får du tilgang på å redigere, og så i fremtiden så kan det være kjærest, for eksempel. Men i starten så er det venn. Du kan skrive så mange linjer du vil, men det kan by på litt utfordringer med grafisk design. Men det kan by på litt utfordringer når du har ting plassert litt hit og dit i et komplisert skjema. Måten du kan løse ting på da er jo at du drar piler i motsatt retning, men vi trenger ikke vise det akkurat nå, for det er sånn at navnet kommer alltid på undersiden av piler, så hvis du vil heller ha det på oversiden, så må du bare passe på å dra det i motsatt retning. Det er den enkle løsningen. Så er det sånn at denne relasjonen eller forholdet her kan også ha en link. Nå kan vi, ja, nå kan jeg først bare redigere litt her. Jeg skal ta litt sånn rask kopiering her først. For å redigere teksten her, i beskrivelsen her, så dobbeltklikker. Og nå kopierer jeg med Ctrl-C. Nå går jeg opp på, ja, jeg bruker bare relasjonsmal her. Jeg kan, ja, kan opprette en ny en, Save As. Nå gjør jeg det skikkelig, ja. Og ja, den på en måte stilen jeg ikke kom på da, er jo på en måte at du har først karakteren du har til høyre, så da kan vi ta Hans Larsson. Så tar jeg et mellomrom. Hvis du heller vil ha en underscore, så gjør gjerne det. Og så tar vi Turid Holm. Jeg har sånn underscore, ampersand-symbol i tilfelle jeg bruker engelsk i fremtiden, men jeg bruker norsk foreløpig. Sånn, nå kan jeg redigere, så da tar jeg først til litt egenskaper her. Bare kopierer teksten her. Det er av og til jeg må gjøre litt manuelt kjedelig arbeid, men det tar heldigvis ikke alt for lang tid. Kan jeg ta, den letteste måten å få tak i headeren på her er faktisk å trykke F2. Du kan også velge å klikke på headeren for å få tilgang på det der. Når du trykker på F2 så kommer du alltid til headeren. Ja, det er noe sånn programmet er konstruert. Ja, nå kopierer jeg over her. Og så, ja, jeg skriver bare sånne ting at, ja,
har, ja, da skriver jeg her at jeg venn. Hvis du skal beskrive for liksom at den ene betrakter den andre som venn, og den andre betrakter den første som, ja, kjenning eller bekjent, så er det litt tungvint når du har i skjema, for da må du skrive skråstrek, men ja. Jeg tar det bare sånn her. Ja, har nettopp blitt kjent. Ja, men det er en, likevel er det venner, alt nå. Det har kanskje ikke så mange konflikter, men det kan ha sånn at Hans liker metal-musikk. Turid liker klassisk musikk. Det kan være en konflikt. Felles liker dataspill. Sånn. Men det kan også være litt dypere konflikt enn det der. Og nå tror jeg egentlig, det er i grunn samme prinsippet som dere har sett tidligere, nå med å lage en link til en relasjon. Nå skal vi se, jeg må bare få tak i det nøyaktige navnet her med å ta en kopi. Ta en kopi av hele navnet. Og så går jeg, skal vi se inn på characters, og da tar jeg redigere her, velger den, går inn på properties, velger data, og så sier det samme mappe, så er det en enkelt prikk, altså punktum, en skråstrekk, og så navnet på den andre filen, som er limen her. Og så for å gå dit, så kan jeg gå til URL. Så er det klart. Og så liker jeg på en måte at her går det tilbake til utgangspunktet, til de ulike karakterene. Så ja, her har vi en av grunnen kommet inn navnet inn, så da tar jeg og skriver manuelt. Nå er det bare å sjekke at det fungerer med å trykke F8. Og det fungerer fordi jeg alt... Nei, nå må jeg sjekke alt riktig nå. Det kan hende jeg skriver feil. Skal vi se F8. Ja, to prikker, det blir feil. En prikk for samme mappe. To prikker for en mappe, et hakk. Ja, nærmere rota i mappehierarkiet. Sånn. Det kom jo over der. Ja, jeg kan bare nevne en ting som jeg egentlig sakner, det er jo det at jeg skulle egentlig ønske at det gikk an å gjøre det sånn at når jeg trykker F8 der, så blir denne highlightet automatisk, men grunnen til at den var highlightet er egentlig bare at det var den som var highlightet siste gang. Det går bare til filer, så måten jeg finner lett fram på er at jeg ikke gul-gul farge for å framheve hovednoder. Så det er sånn jeg finner fram. Nå tror jeg ikke jeg trenger å vise så... Jeg tror ikke jeg trenger å vise så mye fram hvordan jeg konstruerer den grafen for historie, for det er egentlig samme prinsippet, men du kan ha... Du kan bare vise kort, du kan ha flere typer noder koblet til hverandre, du kan ha den... Her, og her kan du skrive en massivt av tekst. Det var en gang. Og så kan jeg ha en, ja, konklusjon på, eller, ja, eller forklaring, eller hva som helst. Ha noe som skiller seg ut, og så at dette er et eventyr. Og så kan jeg koble sammen, og så kan jeg kan også koble tilbake sånn, men ja. Jeg liker heller bedre å gjøre sånn. Og så kan du også endre hvordan den skal se ut. Men til vanlig
Så ja, er nok med bare et bilhode da. Det jeg viste om nå er bare for å tenke ut. Jeg har ikke funnet noen måte å få det inn i spillet på noe vis, og det er grunnen ikke noe poeng med det. Det er bare for å få en grov oversikt over hvordan fortellingen skal være strukturert. For å lage fortellingen for spillet, så bruker jeg heller verktøy her, som på en måte også er for å skissere og strukturere det også, men du kan beskrive, her kan du skrive en komplett fortelling inn. Men ulempen med det er at du kan, ja, du kan, altså han som har skapt dette verktøyet er litt uenig da, men jeg mener at hvis du ikke har sånn visuell presentasjon, så kan du miste litt oversikten, og det blir veldig mye tekst. Han som har laget det verktøyet her mener at jeg kan miste oversikten med veldig rotet flowchart. Men når jeg får fortellingen inn i spillet, så lager jeg en sånn tekstbasert eventyr med det, ja, scripting-språket som heter Ink, og det kan du importere rett inn i Unity. Og det finnes ulike måter å lage sånn enkel aritmetikk og ja, enkle matematiske operasjoner midt oppe der. Du kan lage enkle funksjoner under her, og du kan til og med kalle på C-sharp-funksjoner i Unity for det her. Og ja, du kan nok, ja, så får du nok naturligvis også programmert inn det å gå rett til en del av fortellingen fra Unity. Når jeg friskriver, så føler jeg at jeg kommer på en måte ingen vei. Jeg ender bare opp med en samtale. Med massevis av spørsmål, og så kommer jeg på en måte ikke videre. Et verktøy som du må betale litt for. Det heter ArtSideGraft. Det tror jeg koster, det kan du få på Steam. Det tror jeg koster 800 kroner. 900 kroner. Det er mye det samme. Her kan du både koble sammen karakterdesign og fortelling, og du kan, ja, gjøre mye rart. Du kan til og med lage design- og spilmekanikker. Men jeg synes det var på en måte litt tungvint å jobbe med, fordi du, ja, du kan på en måte ikke drive med en god versjonskontroll av det du lager, fordi alt blir på en måte gjemt vekk i binære filer og ikke rene tekstfiler.